Hallo, hallo, alle sammen, velkommen til Språklabben Dialog. Her står jeg med en venn som opprinnelig fra USA, men som skal fortelle litt om seg selv. Hei. Hei. Du, hva heter du? Jeg heter Shelley Lake. Hvor du Shelley fra? Jeg kommer fra USA. Jeg var født og vokst opp i Los Angeles, California. Hvor lenge har du bodd i Norge? Jeg har bodd i Norge i 9 år nå. I ni år. Du, Shelley, hva du utdannet som? Jeg utdannet som dramapedagog, så jeg har min mastergrad i dramapedagogikk. Ja. Og du jobber her i bransjen din, eller jobber? Som jeg har jobbet i bransjen min før, men nå som bruker jeg en god del av min, jeg var lærer før, engelsk litteraturlærer også. Så jeg bruker min litteraturbakgrunn, også min bakgrunn som innvandrer her i min jobb som bibliotekar på Deichmanske bibliotek. En av mine hovedoppgaver å koordinere språkcafé her og andre voksenopplæringsprogrammer. Super, du den rette personen for å spørre litt om hva skal en som vil lære seg norsk legge vekt på i begynnelse? Hva synes du? Hva det som vanskelig med norsk? Ja, det som vanskelig med norsk kanskje bare å tørre å bruke det hver dag. Tørre å bruke? Ja. Ikke bli kanskje redd for å gjøre en feil? Ja. Det det som mest viktig å komme i gang med språket, synes jeg man snakker. Snakke så mye som mulig, fordi du kommer aldri å føle seg trygg om du kan ikke uttrykke seg muntlig. Så jeg synes det veldig viktig å fokusere for å snakke norsk, selvfølgelig lese norsk også. Det henger sammen, men at man legger vekt på å snakke. Å snakke med flere, og ikke gi opp, og ikke føle at du dum på grunn du gjør feil. Det mest viktig. Og hvordan klart, hva brukte du for å lære de norske vokaler som litt spesielle? Ja. Som E, ja. U, I, Æ. Kanskje du hadde A i engelsk, eller? Nei, vi har egentlig, har vi Æ. Vi har ikke Æ på engelsk. Altså, vi også mangler en god del av de vokaler her. Det var egentlig bare øve med dem. Og høre på dem ordentlig flere ganger over og over igjen. Og så det har over i perioden nå inn i år, så har jeg blitt bedre. Noen ganger jeg har en veldig lat tung, som noen ganger som gidder ikke å gjøre det. Men å praktisere, det så viktig. Å praktisere og ikke være redd. Og framfor alt spørre og gjøre feil. Ja. Og du sikkert dummet deg ut mange ganger når du prøvde å uttale de ordene. Ja. Eller de vokalene og bokstaver som... Ja, som det man har... Men det en eneste måte å lære seg. Ja, det det. Og det at... Husk at du kommer å lære det. Det en ny språk. Det en nytt språk. Det tar tid. Ja, men ikke stoppe for å lære. Også bli involvert med noe du liker. Og trives. Det hjelper også for å finne folk rundt deg også, som gjør det samme, som liker den samme slags greie, så du kan snakke. Snakke og gjøre noe gjennom lek og kanskje underholdning. Absolutt. Så det som jeg synes var veldig viktig for meg i forhold til hvordan jeg har kommet for å uttale som jeg gjør, jeg begynte å ta dramakurs på norsk, og det som vanligvis for meg i USA, som jeg har gjort ganske mange ganger før, men på norsk var det en helt annen greie. Ja. Altså, jeg turte å gjøre det, og så jeg likte å gjøre det, men det var veldig, jeg var veldig redd for å gjøre det. Men jeg gjorde det, og så lærte jeg veldig mye av det. Og Shelley, du fornøyd her i Norge med livet og jobb? Ja, absolutt. Nå har jeg kan si det. Men det går opp og ned. Det blir ikke som det kommer an på hvilken dag du spør meg. Ja. Det noen dager veldig vanskelig, og andre dager det Norge fantastisk. Det tar tid, men nå jeg føler jeg at Norge hjemmet mitt.
Absolutt. Tusen takk for en hyggelig prat og ha en fin dag videre. Tusen takk I like måte. Takk skal du ha.